Endelig har dagen kommet for Norsk Ølfestival 2020! Skål! Vi sitter på toget til Oslo. Vi skal en liten tur innom hotellet før vi skal til Crowbar på ØLTID meetup. Der skal vi samles en gjeng før vi skal gå i samlet flokk til Eventhallen. Så det her kommer til å bli en helg med masse moro og masse forhåpentligvis godt øl. Jeg var jo på festivalen i fjor, og da var nivået skyhøyt. Så jeg har ganske store forventninger til årets festival også. Hans Petter her, han har jo vært på festivalen en gang før. Det var i 2012. 2012! Det er en stund siden Hans Petter var der. Og så har vi et par debutanter her som aldri har vært på en festival. Så det her blir bra! Yeah! Her er hotellet! Vi var selvfølgelig litt for tidlig ute på hotellet, men heldigvis så er vi ikke alene her. Oi! Det er det største rommet jeg har sett. Juhu! Det er godt ølfestivalen ikke er her inne, for å si det sånn. Da er vi på plass på hotellrommet, og som jeg så i resepsjonen, det er en hel haug med hjemmebryggere her. Så det her blir sosialt og moro. Nå skal jeg slappe av i 5 minutter, og så skal vi ned på Crowbar. Der er det øltid ølbryggings meetup. Så jeg regner med at det kommer til å være en del hjemmebryggere der også, så blir det å ta noen øl der før vi drar til eventhallen i samlet flokk. Da er vi på vei til Crowbar, og jeg har funnet helt fra de svenske dype skoger, Tuna! Hallo! Ja, Tonje, er du klar for Norsk Ølfestival? Ja. Nu är jag klar för den. Nu ska vi se vad ni har att erbjuda. Ja, det är väl första gången du är i Norge på ølfestival? Yes. Vi har ju varit på svensk mästerskap någon gånger, 2 gånger. 2 gånger, ja. Det blir lite spännande att se vad du syns om att smaka på norska eller då. Det kommer nog bli kanon då. Øltid-meetupet på Crowbar er godt i gang, og det er et utrolig godt oppmøte. Her er vi en god gjeng. Skål! Da har vi koset oss på Crowbar, og endelig er vi på vei til Eventhallen og Norsk Ølfestival! Joho! Skal vi filme da, Jesper? Skal vi gå og spørre dem? Kom da, bli med. Skal dere på Norsk Ølfestival, eller? Nei. Hva er det dere skal for noe? Tiks. Vær så god. Løskanon IPA, eller? Det som er bra med den her er at han er humla med 6 kilo humle på en 200 liter. Da har du Mosaikk, vi har Citra og vi har Citra og Mosaikk. Og vi serverer en iskald. Legg merke til at vi har en bøtte full med isbiter. år så tok vi med oss så mye som 32 liter mot 19 liter forrige gang vi var med, og så tenkte vi at det her skal holde hele kvelden. Og så nå er klokka snart 7:30 og vi er tomme. Og det betyr bare én ting. Folk liker ølen vår, og vi må ha med mye mer neste gang. Den vanlige, ikke noe tull West Coast IPA. Nei, West Coast. Ser vi på tanken. Ja. Så litt grann Maris Otter, og så er det Cara 20, og så Bynish. WLP001. Centennial og Citra. Skål! Skål! Russian Imperial Stout på 12%. En stout som vant fylkesmesterskapet i Møre og Romsdal. En vinner. Da må vi prøve det. En lakrissstout på 12,5%. Som er brygga klassisk, rent, ikke ha for mye sødme og kødd. Vil ha en ordentlig stout. Da står jeg her med selveste Espen Vestum, og selvfølgelig, hva er det vi har fått i glasset nå? Det er en IPA det, vet du. Hazy IPA. Fra Trøndelag. Å, nå er det skål her. Skål! IPA fra Overgjæret. Det er vel Odin som har brygget den her. Overgjæret, Neandertal Brewing. Ja, nå har vi akkurat vært og hilset på når han mente han hadde kontroll. Han så litt sliten ut. Han så litt sliten ut. Ja, men han har sikkert kontroll. Han er vant til dette her, han, vet du. Så, ja. Staker, har du sliten på det? Nei, du er helt på å fikse lån. Vi driver og kjøper stemmer, så nå har vi gitt bort 200 lån. Vi skal låte bort øl. Har du mer øl igjen da? Ja, masse. Så sjekker jeg. Så det enda er rom. Ja, har du smakt noe bra, eller, Espen? Jævlig mye bra. Alt fra gode IPA-er, gode barleyvines, er det jo til eplesider her borte. Det var jævlig god. Jeg har ikke kommet dit ennå, men jeg hørte ryktene. Skikkelig ordentlig Hardanger eplesider, ja. Og mye annet, surøl og stouter, og det er mye spennende her. Det jeg alltid synes er gøy når jeg er på sånn festival som det er, at jeg er ikke så systematisk, så jeg drikker stout i ene glasset, og så er det rett på surøl i neste. Så jeg merker det, så kjeften får en liten vann. Det blir mye sånn krasj innimellom, så du må ta den 2-3 sluker for å være og vende deg til den nye forandringen. Men det jeg synes er moro da, det er å kunne gå på en festival sånn som her nå, og det å kunne smake så vanvittig mye forskjellige ølstiler. Du kan jo ikke brygge alle ølstiler selv. Nei. Men når du kommer hit så får du smakt på det meste, tror jeg. Det er nettopp det, og det er liksom uansett hvor erfaren man skulle være, eller sånt, liksom, man får alltid plukket opp nye inspirasjon. Det er helt suverent. Skikkelig inspirasjonsbombe de luxe. Nei, det er veldig bra. Nok en gang så er det høyt nivå her på Norsk Ølfestival. Skål, folkens! Mojito. Mojito. Det er et kjelesyreøl. Tilsetter melkesyrebakterier. Så står det og kjelesyrer i 2 dager. Koker det opp som vanlig, kjøler ned. Gjærer i 4 dager. Tilsetter 1 kilo limepuré, 1 kilo sitronpuré. Og mosaikk og Citra. Og så er det da tilsatt, fordi at jeg ikke er så glad i laktose, så i den ølen så har jeg brukt aspartam. Så jeg har brukt 16 gram aspartam for å balansere mot det sure. Ja, for jeg kjenner den er både søt og sur. Ja, og så synes jeg det er personlig at den blir litt for mye aspartam. Neste gang skal jeg ha litt mindre for å få litt mer syre. Litt sure, jeg er enig. Men det er veldig artig øl. Jeg lagde den første gang, jeg ble altså sur. Og så var det en kompis som sa, ja, men ta sukkerrand og mynt oppi. Så gjorde jeg det, og barna mine elsket det, og så ble det der. Og det er 3 år siden. Ja. Den lukter som en mojito. Det skal jeg gjerne ha. Litt søt, litt sur. Dette tror jeg kan være en joker på festivalen. Ja. Blåbærstad og Paris. Hva er det du har her nå? Du, jeg deler ut, jeg rekrutterer kvinner, så jeg deler ut sånne små visittkort av og med et kvinneprosjekt. Det handler om at Norbrygg vil øke medlemsmassen sine kvinner, og vil ha med flere kvinner til å bli engasjert i øl, smake øl, engasjere seg mer i øl. Så her blir det alt fra baking, altså øl i baking, øl i mat, øl i Gud vet. Det er forelesninger, bryggedager, ølsmakkvelder, alt vi klarer å komme på. Det er bare for kvinner. Ja. Så alle jenter der ute som har en liten ølbrygger i magen, ta kontakt med Ølhunnen eller Norbrygg. Av og med heter prosjektet. Ja, det var jo akkurat det jeg sa. Det var akkurat det jeg sa. Det er ikke lett. Det er du, din jævel! Den er sånn. Nå man går jo bare. Skal jeg flekse disse som sånn? Nei. Nei, nei. Her har vi tradisjonsøl, eller hva kaller man det? Ja, tradisjonelt gårdsøl. Norsk øl. Brygget over bål. Ja. For 2 uker siden. En lørdag det blåste noe forferdelig og regnte, og det var surt. Det begynte med snø om morgenen, og så på ettermiddagen så ser du bildene her. Da var det litt hyggeligere. Vi har brygget det på gammel måte med over bål i jerngryter fra Nesverk, og det er brygget med gårdsmalt, bonsak fra Trøndelag, med einerlåg og med kveikgjær fra Sunnmøre, Søvreg kveik. Gjæret på sånn 38 grader cirka. Gjæren gir litt fruktighet, toner av appelsin. Den syrligheten kommer fra einerlågen. Og du kjenner litt røyk, som ikke kommer fra røykmalt, men som kommer fra bålet. Men når du sier du gjære på 38 grader, har du noen gjærekontroll, eller er det gjære som... Nei, vi har ikke så veldig gjærekontroll, men vi har gjæringskaret stå på maks temperatur i gangen på maks gullvarme. Og det ga sånn cirka den graden, så der er vi ikke så nøktig. Men på mesketemperaturen så holdt vi en kontrollert temperatur på 66-67 grader. Så det var prosessen. Ja, slitsomt. 7 trilleboller med ved gikk det. Men utrolig gøy at et sånt type øl har plass her på Norsk Ølfestival. Det sier litt om mangfoldet i stiler og utvalg. Ja, og vi synes at det er veldig mange som synes at det er litt spennende med litt annet øl som mange aldri har vært i nærheten av å smake på før. Så det er gøy. Vi er Kristianiastudentenes Haandbryggerlaug. Vi stiller her på Norsk Ølfestival, nå kaller vi det. I vårt hjerte så er det PF. Vi stiller med litt stout og litt berlinerweisse. Det er veldig innom dagen. Vi har ikke en eneste IPA. Så generasjonsskiftet skjer. Vi brygger på Chateauneuf, og hvis du er student og har lyst til å lære å brygge, så kom til Chateauneuf på SHB, eller Kristianiastudentenes Haandbryggerlaug. Kristianiastudentenes Haandbryggerlaug på Facebook. Yes. Eller .no. Ja. kristianiabrygg.no. Det er også tidenes blogg med veldig mye info om ølbrygging. Nå er jeg tilbake i Halden og bryggekjelleren min. Tusen hjertelig takk til alle som møtte opp på Øltid Meetup på Crowbar. Tusen hjertelig takk til Norbrygg for en flott gjennomført Norsk Ølfestival 2020. Gratulerer til alle vinnerne under årets festival. Og ikke minst så var det utrolig moro å møte masse flotte folk under årets festival. Legg gjerne inn en tommel opp hvis du likte videoen. Abonner på kanalen hvis du er splitter ny her. Vi snakkes i neste video. Takk for nå og